Og de som går på den skolen Sørlandets blideste elever. Du ble sikkert tvunget til det. Du ble sikkert tvunget til det å bli. Det tror jeg også. Nei. Ok, ha det. Ha det. Hvorfor skal ikke du ha det, Randi? Jeg hadde malet munnen. Jeg snakker med Malmund, jeg. Jeg pleier jo ikke å gjøre det. Ja. Hei, Køen. Og du skal senere på deg. Skal du på jobb i dag? Skal du vite garasjen? Ja. Kan jeg jo vite? Hæ? Er det mye rot? Nei, men det er sånn... Man har ikke ryddet garasjen siden vi flyttet. Ok. Så... Trenger litt rydding. Det er sånn... 2 år siden. Randi spiser så elegant. Jeg gjør ikke det. Jeg spiser veldig elegant. Du vil også spise elegant, jo. Vi filmer alltid når vi spiser. Vi kunne alltid spise det. Jeg filmer ikke selv når jeg spiser. Ja? Jeg filmer ikke selv mens jeg spiser. Nå? Jeg synes folk skal lære mine vaner. Det er så bra. Alle hadde blitt som meg, spiser som meg. Det er ny lavkarbo, liksom. Hallo. Ja, for Jeg har meg... fått mat nede i den tannen nå. Hva tann? Jeg skulle hatt Du tannen. må vise tanna. Den er jo vekke. Åh, Gud, så fin jeg er på håret. Det er litt osen. Vi skal ha fotballkveld her i dag. Vi skal ha- Se på det jeg kaller. Ok, vi skal ha... Fotballvisning på TV-en her. Ok. Det var jo... Nå har ikke det på Vikingpuben. Så det er sånn fotballpole her i kveld. Nice. Jeg liker ikke fotballfolk. Kanskje skal leie litt en tallbøkker. Det er noen som gidder å se på 3 minutter når jeg spiser. Det var valgfritt. Sånn, hvis jeg setter den sånn, så slipper jeg holde den mens jeg spiser. Så greit. Jeg skal legge hele når jeg spiser hele sandwichen. Sånn. Og det jeg anbefaler er å spise dette i stedet for lavkarbo, altså for pizza. Vi kommer til å legge til lavkarbo på lista. Ja. Men det kan vi skrive inn på ny. Jeg tenkte å legge den tannbjørken opp igjen. Men jeg kunne ikke håle. Har ikke det grodd igjen? Hva da? Hålet? Nei. Hva for hål? I plastikken? Nei, det er det feil. Mat i. Ja, nei, men det er ikke et hål. Det er det at halve tømmer har knekt. Åja. Nei, jeg snakker det. Så sånn er det. Det er jo litt dyrt å fikse nå. Ja, Det er jo litt dyrt å fikse. det er litt. Dyrt å fikse. Ja. Men hva fant du det til deg på? Husker du det? Jeg har glemt det. Jeg lurer på om du sa 4000, men... Det var i hvert fall 7000. 7000 for en tann. Det de må er å
de i så fall rotfylt, og så satt på en ny krone av de forskjellige sammen. Hver krone tror jeg kostet 4 000. Så vil han ta visdomstennene i samme slengen, 4 000 for de også. Nei. Skulle tatt det mens du ikke var før du ble 18. De vokser ikke alltid ut før du blir 18. De vokser ikke alltid ut før du blir 18. Det kan vi operere deg vekk på det. Men da får du ikke dekket gratis. Ja? Du får ikke dekket gratis da. Bra. Da er det ikke nødvendig. Jeg synes det er ganske teit. Jeg lurer på om visdomstennene mine kom ut når jeg var sånn 14 kanskje. Yes. Ma. Men ekkel. Nå er jeg blitt trøtt.